i dagens episode skal vi tilbake til Linda og Ulf. Og det ser ut som Linda har mistet brillene sine. Vel, vi får håpe vi finner dem snart, så vi kan teste det produktet vi har med oss. Har du sett dem? Har du sett mine briller? Og flere med flesk i dag! Hva har du gjort med mine briller? Scheisse! Du har sittet på dem! Scheisse! Hei! De som dere ser, så er mine briller litt ødelagt i dag. Men dette var bitte briller, da var det litt mye bedre. Jeg beklager denne rassa. Skal vi bare starte en dust? I dag så har vi valgt å prøve fusete. Fusete. Det med sitron. Mangkremil. Kamomille, hva er det for noe? Og så er det med fersken. Og det er de tre som prøver i dag. Så hva skal vi begynne med en dust? Ok, da begynner jeg så høre minst godt ut. Fersken! Kom med glasset og min fjomp. Du skylder med nye briller. Jeg kjenker hva jeg så i det der, jeg så det en gang. Ta glasset og dritt da! Skål! Den var ganske god, egentlig. Men hadde liksom en fersken smak, liksom. Det var liksom falsk, faktisk. Så var fersken liksom smak i seg. Men det var ikke vond. Det var den ikke. Da var det neste som var Camille Østerhatt, eller Camomille, hva det heter, vet ikke hva det heter for noe. Det var tung! Trang, gjør det den sier på norsk. Det er en dust. Og litt mer vindrakk av meg. Sånn, vet du. Er vi klar? Nei, vent da! Ein Schwein drei. Hva er svart? Nesten som vann på en måte. Veldig svart. Men jeg ser som han likte noe veldig godt. For det er så mango og kamille smak, ser jeg nå. Og så kommer min favorittsmak, og det er sitron. Sitronne. Er du klar? Så god. Bitteskjønt. Bitteskjønt om jeg ser. Er du klar? Skål. Det smaker gress. Det er sånn jordaktig på en måte. Jeg synes ikke de vokser veldig gode, disse her. Noen så kan man si at det... Hva kan man si? Dømme et bok fra en koffer sitt. Ja, samme det. Jeg synes ikke denne her er fersken og best. Så jeg har lyst til å gi denne vengerstre. Seks! Terningen seks! Åh, du er så snill mot disse mennesker! Jeg var så nesten da! Hørs du på deg! Neste er mango og kamille smak! Skal du til sykehuset? Terningen to sier jeg, og han sier også to. Det er bare det jeg gjør med noe. Og så sitronen, men jeg heller ikke var så god, og vær stille. Ja, jeg må faktisk være enig med tullingen her og sitron her også. Men skal vi blande? Prøv på det. Først ikke å blande noe rett i den skallen din også. Og du applaudiserer for at du ikke er vekk på konserten nå. Når du slutter.
du gjerne sist gang jeg var i munken? Du klar? Drik som en voksen av din tøst! Men det var ganske god blant oss faktisk. Men nå skal jeg bare banke meg ut, så det drinker dere ser. Farvel! Thank you.